Hvor du skal, og hvordan du kommer deg dit, velger du selv. Det store ønsket om å bli det du drømte om. Hva med en liten dytt opp bakken? Mot utsikten, mot toppen av lykke. Du vil kanskje noe praktisk og kreativt. Å kunne noe, å vite noe. Det er morgendagens kompetanse. Ja, det handler om muligheter. Alle muligheter. Så hvorfor ikke bli den du ønsker?